Torshaga Bakenga, velkommen til fredagspraten. Takk for det. Hvordan er formen? Formen er oppsiktsvekkende god. Til å ha hatt preseason i så lang tid, så det kjennes bra ut. Du ble jo, altså du kom jo inn i Odd og tok Odd med storm i fjor. Var du til og med kåret årets spiller i Odd? Hvordan er følelsen med laget der, og ja, hvordan har du det der? Nei, vi har det veldig fint sammen da. Det er en veldig fin relasjon jeg har med Odd og med Odds ballklubb. Det var egentlig kjærlighet ved det første blikk der i fjor sommer, og den forelskelsen der har holdt seg gående. Så ja, det har vært en fin match, og jeg har fått være meg selv samtidig som jeg har fått tillit over tid og muligheten til å bygge opp kroppen. Så da hadde det vært greit å gi tilbake i form av noen mål og ta ansvar. Du har jo liksom vært litt rundt og i mange klubber og begynner å bli, men hva er det som gjør at liksom Odd at det har løsnet seg i deg? Nei, jeg tror jeg er en av få som var heldig med at det ble korona i fjor sånn personlig, fordi da brukte jeg det halvåret uten klubb. Først så begynte jo i Ranheim selvfølgelig med å bygge opp kroppen, men det halvåret uten var veldig viktig for å bygge opp mine svake ledd da. Og det gjorde at jeg da kunne kose meg og slippe meg løs ordentlig fra sommeren av, og så er jo Jan Frode da, han har gitt meg tillit. Han har latt meg få være med hele veien på utenfor banen. Og sånne greier pleier å være bra lederskap, det. Du er jo en type som er sosial av det og sånne ting. Har det vært noen begrensninger under koronaen som du synes da? Det har det jo. Altså, jeg er jo glad i vennene mine og familien min og alt mulig. Det har jeg kjent litt på, i hvert fall etter jeg kom hit. Men jeg har fått meg PlayStation da, og lastet ned et spill som heter COD. Og sånn sett så føler jeg at jeg har vært utrolig sosial det siste året. Så du har snakket med mange nye, fått nye venner der. Ja, det, og så har jeg fått børsta støv av noen gamle vennskap på koden der, og spiller med flere i Elitserien nå, og så det er artig. Ja, det er bra. Du gjorde jo utrolig bra i fjorårssesongen med Odd, og det har jo, man ser jo bare på fantasy nå, at du er jo den som er den mest valgte spissen til meg. Hva tenker du om det? Nei, jeg tenker at folk har bra smak, og de har noe bra trua på meg, så jeg liker det da. Så får jeg håpe at jeg lever det såpass bra at jeg ikke får noen sinte meldinger på Messengeren. Men hva var det som gjorde det i fjor da? Følte du bare at du levde på en liten sky da, når du bare hamret inn med skåringa der og liksom skjørte litt, den bare skøt i været? Hva tror du det er oppskrift da? Nei, oppskriften var rett og slett at jeg bare ikke var skadet. At jeg opplevde mitt første hele år uten skade. Og da får du spilt fotball jevnlig, og da får jeg endelig ut det som jeg vet at jeg har i meg. Så, og jeg tror det blir enda bedre og farligere i år, faktisk. For nå har jeg fått bygget meg opp enda mer. Så jeg har veldig mange år jeg skal ta igjen her nå, og veldig ivrig. Og den følelsen jeg begynte å kjenne på i fjor, den vil ikke jeg gi slipp på helt ennå. For det er godt når du kjenner at du er i den zonen. Du er ung ennå, men hva tenker du den dagen du skal legge skoene på hylla? Hva skjer du for det du skal gjøre en dag i fremtiden? Nei, det dukker opp stadig nye interessante prosjekter og spørsmål, så jeg tror at det skal ordne seg. Det viktigste for meg er at jeg fortsatt holder liv i den frivillige organisasjonen min. Utenom det så tror jeg at det kommer til å løse seg uansett med jobb, sånn som det ser ut som nå. Men når fotballtrener blir det. Ikke fotballtrener? Fotballekspert da, kanskje? Ikke alle eksperter da, det er jo ikke bare å sitte hjemme og taste litt på mobilen, så er du en ekspert. Så nei, vi får vente og se, men forhåpentligvis så kan jeg gjøre noe hvor jeg kan bare fortsette å være meg selv. Du kan jo skru litt tilbake tida, liksom, til et av utenlandsoppholdene. Hva er liksom forskjellen med å spille i utlandet kontra i Eliteserien, egentlig?
Det veldig mye mer koselig litt serien da. Det en kynisk verden ute her. Og selvfølgelig så det jo høyere nivå og sånn, men der det virkelig at du ser i øynene på dem som også på laget ditt, men også motspillerne, at her det virker som at hver kamp, hver duell å kjempe for livet, fordi at hvis jeg tar den plassen hans, så det jeg som ødelegger for at familien hans får et godt liv og sånn videre. Det den der tankegangen som de har, det killerinstinktet. Som vi ikke har i Eliteserien overhodet. Så det jo veldig koselig å spille i Eliteserien nå i Norge. Man kjenner landet og språket og så videre, mens i utlandet så det veldig mye mer konkurransepreget, føler jeg. Men sånn ferdighetsmessig, ja, det er bedre og så videre og så videre, men største forskjellen sitter nok oppe i topplokket. Men du reiste jo ut som ganske ung gutt den gangen. Var det tungt? Var det vanskelig å flytte ut og spille fotball som proff der? Nei, det var ikke tungt sånn sett. Jeg dro nå til Belgia og jeg hadde Tom Høgli som passa på meg. Så det gikk fint det, men det var bare det på det som skjedde med de forskjellige situasjonene sånn med treneren som jeg trodde ville ha hengt meg, men som viste seg at han ikke hadde lyst på meg i det hele tatt, eller visste hvem jeg var. Så sånne ting gjorde det jo selvfølgelig litt tyngre enn det trengte å være. Men ellers så syns jeg det var helt nydelig å være i utlandet. Livet i utlandet var fantastisk, det. Jeg var bare trist alt som skjedde med fotballen og alle skadene og så videre, som ødela litt av helhetsinntrykket. Ser du for deg at en dag at du kunne reist ut igjen og tatt den muligheten? Jeg ser det veldig for meg, ja. Nei, jeg har ikke gjort meg helt ferdig ut der, så trengs det litt mer D-vitaminer også. Så det blir fort en jeg skal gjøre det jeg kan i hvert fall og for å oppfylle den drøm del to. Det blir en tur til solkysten her, hvis det er sånn. Ja, det er i hvert fall hvor det er mer muligheter for å få tak i litt sol og mindre snø, så er jeg fornøyd, da. Men du er jo en type som har vært avskrevet i mange klubber, der de har sagt at nå liksom sånn, det her funker ikke, og gått videre og videre og videre. Hvordan har den der følelsen, og hvordan har det gått på sjøltilliten, liksom? Nei, det har jeg kjørt litt av meg. Altså, du kjenner jo meg litt, og alle som kjenner meg, vet at den går ikke an å rokke ved uansett. Så har det egentlig vært sånn at det er mye jeg ikke finner meg i, da. Hvis jeg føler at jeg blir urettferdig behandla, og altså man lever livet bare én gang. Jeg vil nå nyte livet mitt mens jeg er her, og da føler jeg at jeg blir behandla på en måte som jeg ikke syns er akseptabelt, så drar jeg. Så enkelt er jeg gidder ikke å bruke tida mi på noe som skal drive og gjøre meg deppa eller føle at jeg kaster bort tid av livet. Så hver gang jeg har kjent det sånn, så har jeg rett og slett bare dratt videre. Så det har nok vært like mye at jeg ikke gidder å bli, som at jeg liksom har blitt droppa. Og selvfølgelig det med å bli avskrevet som ikke god nok og så videre og så videre. Jeg forstår det til en viss grad i mange av tilfellene, for jeg har rett og slett ikke vært skadefri nok. Og så tung som jeg har vært i steget til tider, så hadde ikke jeg satsa på meg sjøl heller. Men desto bedre er det da å kjenne på at man er litt lettere i beina nå. Men ikke godt da å litt motbevise og vise at du fortsatt har det i det? Det er noen trenere som jeg så litt ekstra lenge på i øynene i fjor, det er det selvfølgelig, og som jeg skal gjøre det i år òg, så selvfølgelig det er godt å vise noen folk som virkelig avskrev og tenkte at det var over, at her er jeg. Vi har jo en spalter. Vi bedde om å sende inn noen bilder. Så vi kan Ja. jo se da hva Morsaga Bakenga har sendt inn som første bilde her, da, hvis vi får det opp på skjermen. Se der, ja. Yes. Hva er historien her, da? Nei, det der var vel en fin kveld i Valdemar Øynes vei 14B på Halset på Byåsen, Trondheim. Hvor vi har besøkt av onkelen min som er nede der, og så er meg og søstera mi. Og da hadde jeg nettopp fått meg briller. Og hadde da dødens blikk, da. Altså det blikket der er jo
Jeg litt overrasket over at ikke damene sto i kø utenfor blokka når jeg ser på det blikket der. For det er et av mine favorittbilder fra den tiden der, i hvert fall. For det er et helt sjukt blikk. Psykopatisk blikk. Hva har familien din betydd for deg opp gjennom karrieren? Nei, de har betydd alt. Det er noe på grunn av dem at jeg føler jeg har de verdiene jeg har, at jeg er som jeg er. Og de har noe vært mine psykologer til enhver tid når jeg trenger det, og rådgivere og som jeg kan lufte ut alt med. Så nei, de har betydd egentlig alt. Og de er jo de eneste som faktisk vet alt også, og det var godt å ha dem med på veien. Vi skal se, du har jo sendt inn et bilde til her, skal vi se. Det er litt av en gjeng. Det der er litt av en gjeng, altså. Altså, der har vi da meg, øverst til venstre, Markus Henriksen og slash Dags i håret. Det er nummer to. Så har vi Joshua King der, før musklerne mitt har kommet på plass. Så har vi en som heter Mikael Maira Johansen, helt ut der. Så har vi legenden Christian Tamba Landulandu. Og så helt ned til høyre så har vi en som er legende i landslagsfotballen, det er Mergim Herreci, da, som var fra Strømsgodset. Det der var en fin gjeng, altså. Vi styrte skuta på det der. Det var vel en G15 eller jeg tror det er G16-landslaget. Så der koset vi oss. Et ganske sjukt artig bilde å se hvor lite eller hvor mye noen har forandret seg. Ja, det var et fint bilde og fint minne å se tilbake på. Ja, det er det. Vi har mye, heldigvis hadde vi noen ivrige foreldre som var med på turene her og tok bilder som vi fortsatt har, så det er godt å se tilbake det. Du har et siste bilde, skal vi se. Se der. Det der, ja. Ja, det er jo da den skolen som familien driver i Konga, som er et veldig kraftfullt bilde, spør du meg. De her er bare lykkelig over å få noen t-skjorter som Sparebanken hadde til overs, og Sparebanken Telemark bare ga meg en pakke eller to med t-skjortene der. Og så lite fra dem ender opp med å gjøre barn da på skolen i Kongo så glad da. Så det var mye tårer og mye rørte følelser det, som bare viser igjen, at, eller påminner seg til meg selv da, at det jeg gjør betyr noe, og også at hvor lite herifra kan bli så mye der da. Føler at vi er litt bortskjemt her i forhold selvfølgelig, men er nordmenn litt bortskjemt? Ja, jeg tror man, det er fort gjort når livet egentlig er fullt av goda og mye bra, at man glemmer å ta et steg tilbake og faktisk sette pris på det. Folk har blitt litt mer sånn å heller se på alt som er feil, enn å se på alt man har, så definitivt. Hvis vi skal se litt på sesongen som kommer da, Mors, hva tenker du om Odd Grenland i sesongen her? Nei, jeg tenker at vi forhåpentligvis ikke har noen karanteneuhell som gjør at vi må spille 5 kamper på 13 dager og ødelegge en helt fantastisk sesong. Og unngår vi det, så tror jeg faktisk at vi havner en god del høyere opp på tabellen enn det vi gjorde i fjor. Jeg tror vi har blitt enda mer moden. Vi har jo et veldig ungt lag, men av det jeg ser så har ungene tatt mer og mer ansvar. Så det kan bli mye bra fra oss i år, så lenge vi unngår veldig mange flere skader. Hvem tror du blir den hardeste utfordreren, eller som tar seriegull da? Nei, altså når man har fått trent hele veien og spilt på gress og varme og mens andre ikke har gjort det, så er det ingen tvil om at det blir et sjokk hvis Bodø/Glimt ikke tar fordel av den oppkjøringen de har hatt sammen med Molde. Men jeg tror faktisk Molde tar det i år da. Jeg tror Molde stiller bedre stilt enn Bodø/Glimt. De har mistet masse målpoeng, og så tror jeg Molde vinner serien i år. Så skal vi ikke se bort ifra at det blir noen overraskelser her og der. Hvis vi skal avslutte, så har vi jo vi har tatt en prat med Løkberg og Berisha, og de har sendt spørsmål til det. Løkberg var veldig fornøyd at de skulle få stille spørsmål.
Så da det, hvis du måtte ha byttet trener med noen i Eliteserien, hvem hadde du gått for, og hvorfor? Hvem hadde jeg gått for, da? Jeg jo veldig fornøyd med den treneren jeg har, da. Men... Veldig mye trenerprofiler i Eliteserien for tiden, da. Ja, det jo det. Jeg har så lyst til å si Janne Jønsson. Men han har jeg liksom allerede hatt. Da vil jeg ha noen jeg ikke har hatt. Erling Mo jo helt fantastisk. Nei, jeg sier faktisk noe så... Noe så kjedelig som... Kjetil Knudsen, ja. Ja, hvorfor har du? Nei, han virker som at han har en klar plan. Og han har laget gull av, jeg vil ikke si gråstein, for det var aldri det, men det var et Bodø-lag som var ungt og holdt på å rykke ned. Men han holdt seg til sitt, og gjennom det arbeidet han har gjort, så har han virkelig bygd opp et skikkelig lag. Og klart å få fram så mange i uansett alder så har han fått dem til å skinne så Kjetil Knudsen en trener som tror jeg har vært spennende å jobbe under og se hvilke triks han har som gjør at det lykkes så bra Hva det som funker oppe i Bodø? Ja? Ja, det et eller annet han gjør som helt magisk i hvert fall, så jeg skjønner at han er ettertraktet Ja, det ikke noe tvil om Du skal jo sende et spørsmål videre Hva tenker du å sende videre til neste som skal ha med I fredagspraten? Da sender jeg spørsmålet 1. Hvem hadde vært flauest? Hvor spiller Eliteserien hadde vært flauest å bli slått tunnel på av? Som alle som har tatt tunnel på deg. Og hvem den spilleren du gleder deg mest å ta en tunnel på og som faktisk skal gjøre det? Klar tale der. Det blir spennende å høre. Ja. Du må få noen YouTube-klipp I Eliteserien I år. Ja, helt enig. Så må vi få noen målskåring av Mors I sesongen som kommer, så ønsker jeg lykke til. Takk for det, takk for det. Tusen takk for at du var med I fredagspraten. Takk for at jeg fikk være med. God helg. Det god helg, Mors. Takk.